Hei, da har vi fått litt besøk av 10 søte små unger som har vært med og testet en liten julematlaging i noe i forhold til julekamp til jul. Og hvis du ønsker å se resultatet, hva disse 10 ungene har sagt om julematen hos oss, så må vi se det i byavisen. Yeah!